Vatten, lys og varme. Det trenger disse tomatplantene for at tomatene skal bli gode. Og varmen, den kommer gjennom noen ledninger som lyset har lagt inn her, sånn at ja, det er den reneste og beste gassen, naturgass, som en varme drivhus opp med. Og så tenker du, da brenner du jo ut et eller annet og får CO2. Ja, i stedet for å spy ut den CO2-en, så går CO2-en inn igjen i plantene her, og dermed får du bedre vekst og enda bedre tomater.